Her på UiA i Grimstad er det i dag mye liv, ivrige studenter og flere kjente fjes. Men hva er det egentlig som skjer her i dag? Du, i dag er det det vi kaller en gründercamp for byggdesign ingeniørstudenter. Og Vegvesenet har jo akkurat nå gitt dem 4 oppdrag. Skal de velge et av dem som de skal løse, og sånn sett hjelpe Vegvesenet med å komme med nye, innovative løsninger på de oppdragene. En av hovedorganisatorene for denne dagen, og de som har laget de forskjellige oppgavene, er Vegvesenet. Eller vi er oppdragsgiver på den gründercampen, fordi ingeniører og byggingeniører er veldig viktig for oss. Og så tenker vi vel at Vegvesenet har et, et litt traust bilde, at folk har et traust bilde til oss. Så vi ønsker å vise oss mer fram for byggingeniørstudenter. Og oppdragene er ikke fiksjonelle. Det er reelle saker som Vegvesenet jobber med. Et oppdrag går på å rive den gamle Varoddbrua, som er i Kristiansand. Og så skal det bygges ny bru, og den trenger da et nytt gang- og sykkelveisystem. Studentene er allerede fordelt på grupper og godt i gang med oppgavene. Og hvorfor de er med, er soleklart. Nei, det er jo først og fremst, for det er obligatorisk, det er jo det første. Men så er det jo veldig, synes jeg det er veldig greit at næringslivet tar kontakt og prøver å engasjere seg litt mer personlig, i stedet for bare å ha en presentasjon av bedriften, og så er det gratis pizza og brus etterpå. Ja, i stedet for å bare ta den og så få oppmerksomhet på det viset, så synes jeg det er veldig bra initiativ at de går inn og lager veldig anvendbare oppgaver, ting som er realistiske situasjoner og virkelige problemstillinger. Så jeg synes i hvert fall det blir litt mer interessant å jobbe med det, da, selv om oppgaven er jo så som så, men selv initiativ og konseptet synes jeg er veldig bra.